I kaffe da? Cappuccino? Ok, jeg kan ikke huske hva melk var. Ja, hei. Glemmer jo helt til Amundsen. Ja, velkommen. Hello. Som du ser, det en ganske liten eske. Og jeg har den helt stappfull. Det ikke plass til mye mer oppi her. Men nå har jeg to kopier av grunnspillet, så jeg kan spille opp til fire spillere. Og jeg har The Dunwich Legacy Expansion også oppi her. Men du ser, innmaten er vekk selvfølgelig, og jeg har ikke engang alt fra den andre kopien av grunnspillet, og det er helt stappfullt oppi her. Så, dårlig løsning, men ok. Denne maten her, den følger ikke med i grunnspillet, men jeg synes den er veldig kul. Men la oss skritte oss med den siden det faktisk er anmeldelse av et spill og ikke av en matte. Så. Og som vanlig nå for tida, fra Fantasy Flight Games, så kommer det med to regler. En som du lærer å spille spillet, og en som har alle reglene i seg. Læringen her, den er for så vidt enkel. Men den er kanskje litt for enkel igjen, for etter du har gjort det her, så merker du at du må stå på den her mange ganger de første gangene du spiller det, for det er så mange ord og uttrykk som dukker opp, som ikke står her, som kanskje burde vært det, for de vil dukke opp, og de gir ikke mening i seg selv. Så, uansett, det er veldig handy å ha den her. Arkham Horror The Card Game er et living card game, og i dette spillet her så skal du da designe din egen bunke med kort, utifra visse kriterier selvfølgelig, og prøve å overleve gjennom en hel kampanje. Altså mange scenarier etter hverandre. Vi hjelper den ene bunken du har. Og kampanjen her, som følger med i grunnpakken, heter Night of the Zealot. Den inneholder tre scenarier som du kan spille, men det er sånn forgrening. Avhengig av utfallet på det første scenariet, så skjer dette i det neste, og kanskje i det tredje scenariet også får en effekt basert på utfallet i den første. Så det er en veldig stilig forgrening av scenarien her, og det liker veldig godt, og det øker også gjenspillbarheten. Første gang du spiller det, så aner du hva som skjer, og det står også stopp, ikke les videre nå. Nå skal du bare gjøre et valg, og så må du se hva som skjer. Og det er gøy. Første gangen er veldig gøy, og det er veldig spennende. Men det er lov å spille igjen, og det funker, for da vet du hva du kan møte, og du kjenner historien, og du vet hva du bør gjøre. Men jeg anbefaler å ikke lese videre første gang du spiller det, hvis du er interessert i historien, og dette er et historiedrevet spill. For å sette opp scenariet, så følger du bare oppsettet her, og finner alle kortene med disse ikonene. Og da har du en egen sånn her threat deck som du kan se gjennom. Hvert scenario kommer med flere sånn agenda og akt, og en sånn oversiktskort over forskjellige ikoner. Og så har du da utvalgte grupper som kommer fra alle andre typer scenariepakker. Men den her er på en måte hovedingrediensen. Dette er det første scenario i den kampanjen som følger med i grunnspillet. Og som du ser, her har du da kortene til den spilleren her, og hånda, og så sammen på andre siden her. Du kan sitte akkurat som du vil, egentlig. Og her har du da små kort som representerer hvor de er, og nå er begge kommet til The Study. Og da ser du som nøkkelhull, jeg vet ikke om du ser det, men når de kommer hit, så snur vi rundt, og så ser vi hva som skjer. Av og til i spillet, så er det nemlig flere kopier av samme rom, og så stokker de sammen, og så tar du ut etter dem, så du vet ikke nødvendigvis hva som kommer til å skje i det rommet. Så det er veldig interessant. Men her er litt informasjon. Her har vi da clues som skal legges på, og det er sånn ting du må finne ut for å komme videre i kapitlet. Men før vi kommer så langt, så må vi lese historien som kommer til. Først står det litt i kampanjeheftet, og så står det litt her i agendaen, og så står det noe i akten her. Detaljet her viser at det er en tid, jo mer tid som går, jo fortere går agendaen gjennom, og da vil det som regel gå mot et tap, eller det dårlige utfallet. Mens her, hvis du kommer gjennom aktene, så er det ofte det du vil gjøre, det å fremskynde prosessen og komme frem til en løsning før tiden går ut. Og hvis du ønsker å endre på vanskelighetsgraden, så kan du da velge å legge til eller trekke fra brikker fra den posen her, og det står også hvilke brikker som skal være med, avhengig av hvilken vanskelighetsgrad. Nå har jeg den letteste for å oppleve historien, og det er ille nok, skal jeg si det. Lokasjonen her sier at jeg har en vanskelighetsgrad 2 på å utforske nye clues, og her står det 2 clues per investigator som er med. Så i tilfellet nå så er det 4, for det er det to spillere eller to detektiver som er med. Nå kan de forsøke å finne clues, og det er det som er målet her med dette scenarioet. Eller dette rommet her, det eneste rommet som er tilgjengelig, det er å finne clues. Så, da kan jeg sjekke hånda si, har noe nyttig her. Hver spiller har 3 actions å gjøre på sin tur. Og alle actions står veldig pent og ryddig her, det er ganske mange ser du. Og på andre siden så har du hvordan runden spilles. Så helt greit å ha denne tilgjengelig, særlig for nye spillere. Men det er mange typer kort. Noen kort heter event, og de spiller du bare for hånd, og så er de vekke.
Ellers har du et symbol her oppe som kan brukes til å ta tester med. Det kommer vi straks tilbake til. Ellers så har du asset-kort. I asset-kortene, det er kort som ligger foran deg. Men du ser et sånt ikon her som viser at du har begrensning. Så du har to hender, og denne her okkuperer en av dem. Så du kan ha to slike. Så her er det andre du kan ha. De to like kortene. Nei, det er det ikke. Ellers har du skill, som kun brukes for å ta tester. Så det er mange typer kort, men noen blir permanente foran det, noen blir litt foran det, og noen går bare rett ut. Men alle kortene har ikoner her oppe, som kan brukes til alle slags tester. Så, for å etterforske, så triller du fast en terning. Sånn, to. Da, hvor mange du får klippe opp i disse her, så må du finne to like, eller finne tre. Fant ingen. Men hvis jeg hadde funnet det, så skal jeg ta disse her, legge dem sånn, og så skal jeg prøve å finne en, to, kanskje jeg har en til, kom her. Ja, ok, jeg roter den. Da fikk jeg tre stykk, så jeg kan gå 1, 2, 3. Hæ? Ok, Roland vil nå ta og etterforske her. Så sjekker han sin etterforskningsverdi her, som 3, mot 2. Så han trenger da 3 mot 2. Da vant han jo, ikke sant? Nei. Han må trekke også en sak fra posen her, etter han har valgt å spille alle kort og ressurser som han kan. Vi ser nå 3 mot 2 hvordan det går. Trekker den tilfellig av posen. Minus 2. Ok, 3 minus 2, det er 1, og det slår ikke 2. Så det feiler. Ok, da ser vi, er det noen kort jeg kan bruke her? Han har ikke så mange kort som hjelper mot investigation, men han kan bruke eventkort her og bare kaste det for å få de to ikonene. Du gikk ned resten og bare bruker de ikonene. Sånn. Da har vi 5. 5 mot 2. Minus 1. Ok, da har vi 4 mot 2, det gikk fint, og da får han en clue-token fra den plassen. Og noen karakterer får også clue-tokens på andre måter. Noen får ekstra clue-tokens hvis de finner noe. I tilfelle Roland, hvis han slåss mot en fiende og vinner en fiende her, så får han en clue-token fra den lokasjonen han slåss på. Så det er mange egenskaper på disse personene som er verdt å få med seg, og viktig å huske å bruke, ikke minst. Når runden er ferdig, så kommer monsteren og angriper oss. Og hvis det er ingen monster akkurat nå, men i starten av hver runde så kommer det også en sånn doom-token på scenario her på agendaen. Hvis det blir mange nok her, så går det videre, og det vil du som regel ikke skal skje. Så vi må skynde oss før denne går ut. Alt i stressen eller tiden mot oss. Men, vi er nesten ferdige her. Problemet nå er at Roland, han har fått tak i sin weakness. Og weakness, det er noe hver karakter har. Hver karakter har et unikt kort som de må ha, og et svakhetskort som de også må ha. I tilfellet her, når det trekkes opp, så legger vi clue-tokens opp på kortet, og det ligger foran han. Og hver gang han skulle opptake en clue, så må han heller ta derfra og hive ut, i stedet for å faktisk få noe. Så det ødelegger virkelig, og men det tilfører også veldig mye på tematikken her, at hver karakter har en styrke, men også en svakhet som holder tilbake igjen. Veldig interessant. Men ok, la oss si vi klarer å få den siste investigation token. Da går vi videre på akten her, for da har vi fått tak i 4 stykker til sammen. Så går vi videre og snur den og ser hva som skjer. Og så leser vi det også neste. Så nå har det skjedd noe nytt. Det kan være nye ting som skjer, nye ting du må gjøre, sånn legge ut nye kort eller legge ut andre ting. I tilfelle nå så skal vi da kaste vekk den og legge til nye kort. Så det passer fint. Ta-da! Da var det den nye lokasjonen på brettet her. Vi har da hallway, cellar, parlor og attic. Vi er inne i hallway, så vi kan snu den. Men nå er det en liten interessant ting. Det er sånne små ikoner her nede som viser hvilket område den tilhører eller tilknytter. Og dette er ikonen som viser hva den er. Men dette hallwayen kan da gå til de lokasjonene her, som har dette i toppen i hjørnet sitt, som cellar mot den, parlor den, og attic som er den. Så der har du på en måte en annen ting også. Du kan ikke gå derfra til dit og til dit, for du ser her, det går ikke. Men kanskje det går likevel hvis du går inn dit og snur kortet, så viser det at det er nye ting der nede, stilig. Men det er veldig kult da. Ok, vi begynner her i hallway. Hva skjer nå? Her er det ingen clue tokens, så da må vi gå videre. Og vi ser her på attic, eller parlor, det er stengt. Men kanskje vi kan finne noe i disse to plassene her. La oss finne ut av det. Å nei, et monster kommer. The Gold Priest. Hva har vi gjort for noe? Så nå skal vi da slåss mot den her, og den går etter den som er sterkest faktisk. Slåssing mot monsteret er veldig farlig. De kommer til å gå etter en etterforsker, og så lenge den står ved siden av deg, så kan du gjøre to ting. Du kan slåss, eller du kan unngå. Hvis du gjør noe som helst annet enn de to handlingene der, så angriper den automatisk, og i tilfellet nå så får du 2 skade og 2 mental skade. Du kan ta like mye skade som står på kortet ditt,
I tilfellet her så har han 9 fysisk skade og 6 mental skade han kan ta, med 5. Hvis han kommer til sånn, så er han ute å spille, og da får han en traume for neste scenario også. Men det er viktig å ta disse monsterene her. Du ser han er veldig sterk. Du må ha en test på 4 for å ta han. Han har 5 liv per etterforsker, og det får unngå han. Så det er mye vanskelig. Han er kjempevanskelig, den her. Kanskje du kan finne hjelp til å få han, ta han på andre måter. Det spørs. Men vi må gå videre og se. Så, en handling da, det kan være for ro og gå til kjelleren, og så ser du skjer. Så snur vi den, og så ser vi, åh, her var det 4 klutokens, og noe annet som skjer. Oi, her skjer det. Oi, du skled i trappa, ta en skade. Ok, det var litt glatt der. Det visste jeg ikke, eller jeg visste det så jeg spilte før, men sikkert glemte. Og det er ikke så bra. Så kanskje jeg skulle gå til loft i stedet for, men jeg må ferdig min 3 handlinger først. Men la oss si at han går til loftet senere, ser du skjer der. Der var det også noe sånn, du, der var det litt skummelt, ekkelt, så jeg fikk en horror i stedet for. Så ikke så fullt så bra. Men kanskje hjelper oss å åpne farer. Problemet er jo at den goalen her, den er jo på en av disse investigatorene. Sånn. Så de må møte fienden, enten ved å snike unna, eller ved å angripe og drepe. Hvis hun bare beveger seg nå, så vil den angripe og følge etter. Og da vil jeg angripe igjen hvis du gjør noe annet igjen. Så du må møte monsterene når de er der, og de er fryktelig i veien ofte, og de bidrar som regel ikke til noe. Men de er også veldig utfordrende, og det er veldig spennende med monsterene, jeg synes det. For de pusher deg til å tenke nytt, du trenger våpen på hånd, du trenger andre måter å finne løsning på, du tenker på rekkefølgen, skal jeg gjøre først nå, skal du gjøre først, du velger rekkefølgen hver gang. For å kunne bekjempe de monsterene. Du kan også få en annen spiller til å lokke til seg et monster. Men det koster en action det også, du har bare 3. Så det er veldig vanskelig. Veldig vanskelig å bestemme seg hva du skal gjøre her. Og hele tiden så tikker den tiden her mot deg, og ting går galt veldig fort. Men det er et veldig spennende spill. Arkham Horror The Card Game er et solidt spill. Jeg digger det, rett og slett. Men jeg er nødt til å være sur, streng. Det du får i spillet, og det koster ganske mye, jeg tror 500 kroner i butikken, det er jo da 3 scenarier, og du får noen karakterer også, jeg tror det er 4 forskjellige karakterer, eller 5. Men det er ikke nok kort til å ha mer enn 2 spillere, og det er greit når det står 1-2 spillere i eska. Så, men samtidig, hvis du har lyst til å blande litt med disse kortene, og bruke din egen fantasi med å bygge hvilken bunk du skal ha, så må du liksom kjøpe en ny kopi. Og hvis du har lyst til å spille med flere enn 2 spillere, så trenger du også en ny kopi. Så jeg har derfor kjøpt 2 kopier av spillet, fordi da kan jeg nemlig bestemme selv hva som er i dekken her, og jeg kan spille mange spillere. Og ja, spillet er veldig bra med mange spillere, opp til 4 spillere, men det tar lang tid. Det gjør det. Det er typisk Fantasy Flight Games med en sånn historie-greier. Det tar tid, men jeg synes opplevelsen er veldig gøy, og det er alltid spennende å finne ut hvordan man skal løse ting. Og vanskelighetsgraden øker jo avhengig av antall spillere der, sånn, det står jo her 2 klutokens per investigator, så ting tar like lang tid å gjøre, men samtidig blir det litt enklere også, fordi du kan spre ut egenskapene blant forskjellige typer karakterer som har forskjellige styrker og svakheter. Men eska er liten, og du får veldig lite innhold i det også, og om ikke fjerner den matta. Spillet er fantastisk, og hvis du har lyst til å investere i å spille en kampanje, enten du spiller alene eller spiller med en venn sammen, så er det verdt det, men da må du på en måte investere litt mer og mer tid, for det kommer noen små utvidelser til spillet, som et nytt scenario her og der, eller den expansionen her som gir deg 2 nye scenarier, men allikevel, du må investere mye i spillet her, men hvis du gjør det, så er det en kjempekul opplevelse, det synes jeg altså. Men det er jo en del flaks involvert, med tanke på at det er et sånn historisk spill, så du har den posen med tokens du trekker fra, og ja, det er det kort som trekker fra, både fra encounter-decken her, hvilke monster du møter, og hvilke kort du trekker her, sånn weakness, og hvilke tokens du trekker. Det er mye flaks involvert, så det må du være oppmerksom på, men hvis jeg sammenlignet her med The Lord of the Rings, The Card Game, som også har samme selskap, så foretrekker det her 1000 ganger bedre. I Lord of the Rings så skal du da preparere din deck, per helt da, per spiller også, flere helter per spiller, per scenario. Så du er ferdig med et scenario, så vinner du og taper, og så må du liksom gjøre det samme på nytt, eller du må bygge en ny dekk. Her så bygger du en dekk, og den varer deg gjennom hele scenarioet. Men det som er kult, hvis du blir ferdig med scenarioet, så det er ikke noe å si om du klarer det ikke, men så lenge du blir ferdig med scenarioet, så kan du oppgradere kortene dine. Du kan bytte dem ut med sterke kort, du kan kjøpe en ny kort og se, oi, det her passer ikke bra.
utifra erfaringspoeng som du får. Så på den måten så får du veldig kul opplevelse der også med at du kan bli sterkere ved hjelp av de kortene du velger ut, og du kan velge helt fritt blant kortene så lenge du følger kriteriene på karakteren din selvfølgelig. Så det får erfaringspoeng underveis, det også, her står det sånn victory 2, så han gir 2 XP eller erfaringspoeng for å ta han. Det får erfaringspoeng underveis, det motiverer også til å gjøre litt mer enn det du kanskje har tid til, og ja. Jeg synes spillet kjempetøft, både at historien spennende, og det typisk sånn Lovecraftian greier med, ja, og karakterer kjenner også igjen fra andre spill fra Fantasy Flight Games. Men jeg synes det kjempegøy spill. Bare husk at hvis du kjøper bare base game, så får du ikke, jeg føler liksom, du får ikke det fullferdig, eller fullstendig spill, du får bare et av spillere, og du kan ikke velge så mye dekken din som ønskelig. Men det altså Arkham Horror, The Living Card Game fra Fantasy Flight Games. Tommel opp, og en tentakel opp, og en tentakel opp, og kanskje noen greier på antenner eller noe, ja. Kjempegøy spill. Absolutt anbefaler. Ok? Takk for at du så på denne episoden av Brettspillmottaket. Snakkes!